Gratulerer med dagen, Ulf Wengård. Takk. 60 år, hvordan føles det? Det føles ganske skjønt, og det er jo bedre, eller si som Jali sier, det er bedre å fylle 60 enn ikke å fylle 60. Ja, det sa han. Du er like slank og snerten som du alltid har vært, Ulf. Trener du mye? Nei, ikke om sommeren, men om vinteren. Da er jeg i marka så ofte jeg kan, så går jeg mye. Liker å gå. Du er president i Norske Smårolleskuespilleres Forbund, hvis jeg ikke tar feil. Ja, NSRF, Norsk Smårolleforbund. Ja. Betyr det at du aldri har hatt noen store roller? Jeg har hatt store roller i barnesektoren, men ikke noen store på det voksne. Det har jeg ikke hatt. Hvor mange småroller er det blitt? Har du tall på det? Nei, jeg har ikke noen tall, men det må være 500-600, jeg vet ikke. Nå har det vært det. Det er jo 4-5 forskjellige småroller hvert år. Ja, det har jeg. Guinness rekordbok neste? Ja, den skal inn der, det jeg skal inn der. Hvor lenge har du holdt på som skuespiller? Skuespiller ble jeg i 54. Så det er da 33 år siden, ikke det? Ja, hvis vi multipliserer det med 4 da, så kommer vi langt over 1000. Ja. Hvor mange medlemmer har dette forbundet? En! Ja, det er et sånt forbundet. Nei, selv. Du, det er sikkert mange som ikke har sett Ulf Wengård, eller kanskje de er voksne i dag, så kjenner han fra gamle dag, et cetera, et cetera. Kan ikke få se på litt da? Hva? Jo, han er jo en av, for de som ikke måtte vite det, de to som ikke vet om det. Han er en av veteranene i norsk TV-underholdning, og jeg husker det med glede helt tilbake til 1961, var det vel, på tokt med Mathilde. Vi skal se hvordan du så ut den gangen. Da var jeg sprek. Da var jeg sprek. Jeg møtte deg med ryggsekk forleden dag. Det var derfor jeg spurte om du var i form fortsatt. Men du, Ulf, dette med småroller og sånn, du har jo faktisk hatt de smårollene. Har det vært litt bittert, liksom aldri få spille Hamlet? Nei, jeg har ikke noen ambisjoner i den retning. Smått og godt, det er mye bedre. Og den skal bekledes, de rollene skal også bekledes. Og jeg liker å gjøre det. Derfor har jeg gjort det. Hvis du skulle ønske deg en rolle som du enda ikke har spilt, hva måtte det bli? Ingen. Du har fått være med på alt, altså. Ja, det har vært med på alt. Men du skulle jo egentlig blitt ballettdanser. Ja, jeg var det. Ja. Men du vet, alderen krever jo sitt, så ikke over til det andre. Den kombinasjonen er jo fin. Må jo være litt gøy nå å sitte her og tre generasjoner fjernsynsserie sier at der er ikke Ulf Wengård, men Postmann. Akkurat. Ja. Har det vært gøy å spille for unger? Ja, det er det eneste levende og fine. Du kan ikke lure dem. Lytter ikke med barn. Hva er det som gjør Postmann så populær? Den har jo vært helt opp i Skomakergatas tid. Ja, det programmet som begynte med den ordentlige Postmann, det var gøy for at det var ekte og levende, og så var det improvisering. Vi hadde tynne manuskripter, og bare improviserte, og hadde det gøy. Ja. Derfor lever det. Og Postmann kom aldri med regninger? Nei, bare med gode ting, gode nyheter. Og så kunne ungene identifisere seg med det? Ja, det tror jeg. Han var ikke redd for tannlegen, det synes han var gøy. Ja, det, jeg elsker tannlegen selv, jeg har aldri vært redd for tannlegen. Nei, her skal vi se Postmann og Tante Ragne. Hvor lenge så behøver du ikke det hele? Nei, det er sant. Den er helt astronautisk, den vil jeg sitte i. Har du pedal på den? Ja, jeg har mange pedaler. Kan ikke forsøke noen da? Ja, skal vi se. Skal vi forsøke noen? Det skinner i vannet, det skinner i vannet. Ja, nå går den opp. Nå går den oppover. Oppover, ja. Får du meg ned igjen da? Ja, så skal vi trappe den av. Åh, da kommer den nedover. Sånn, ja. Og det skinner. Så kan vi ta ryggen fremover. Ryggen? Det var verre. Det var verre. Og så tilbake igjen. Takk, takk. Sånn. Og så har vi en stor pedal her som vi kan vippe hele stolen bakom. Sånn. Åh, operativt. Og så har vi en knapp på siden, og der kommer... Hva skjer da? Den opp, fotstøtten, som vi kaller den. Åja. Og så ned igjen. Tilbake igjen, ja. Oi, det var godt. Da drar du å holde med hånden da. Eller kanskje du har blitt søster? Det husker jeg ikke. Du, ser du på barne-tv selv? Ja. Fortsatt? Ja. Når jeg har tid. Så du kan da litt fortelle oss, har det vært noe utvikling, eller har du selv spilt noen roller som du liksom har vært litt redd for at ungene skulle se på? Nei, aldri. Ser du Sky? Ja, jeg ser Sky. Når jeg ser på de barneprogrammene, så er det ikke noe igjen av det gamle gode. Jeg vet ikke, det var tull. Jeg liker ikke. Ulf, du var jo din tids Rolf Wesenlund, Trond Kirkegaard, Harald Heide Steen i en og samme person. Hvis vi skulle ha noen morsomme illustrasjoner, så ringte vi til Ulf. Ja.
Husker du den gang vi holdt på å drepe deg i Oslofjord? Ja, det husker jeg veldig godt. Vi har greid å finne fram til det opptaket, men du må først fortelle hva som foregår. Du skal være sint badegjest, og så er det litt sånn stygg kjøring i Oslofjorden. Det var en sjøvettskampanje i dette her. Og så skulle disse ungdommene, de skulle kjøre sånn halvveis opp på stranda og løpe ut og skrike og bråke, og du skulle bli sint. Ja. Og så var det en som fikk låst motoren sin, og sånn så det ut. Følg med. Det eneste, bak, det, det, ja, ja, det. Det eneste som gikk i stykket ved siden av kamera, det var skjorta di, for den ble tatt av propellen. Akkurat. Ja, det stemmer. Og ikke noe mer igjen. Men det gikk så fort, og jeg tror vi skal vi se på det en gang til. Ja, du, du fikk jo ikke noe varig med av det, og du rekker jo faktisk å legge inn et lite splitthopp også. Ja, det gjorde jeg. Ja, det var kvikk reaksjon. Det er godt at du ble 60, synes jeg. Ja, ja. Det er hyggelig det. Men du er blitt kalt verdens beste, i hvert fall i en sammenheng. Og det var Jamie i My Fair Lady. Akkurat. 1964 januar hadde en premiere på Folketeatret. Da kom Ingrid Bergman bak og ville hilse på Jamie, og da kom hun i min garderobe og sa hun mente at jeg var den, eller verdens beste Jamie i denne lille rollen. Verdens beste lik. Nei, like. Nei, het den ikke like? Nei, nei, Jamie. Nei, like, det var Jomfru Huk fra Holland, den. Ja, det var ikke jeg trodde at... Ja, ja. Nei. Sånn kan det gå. Ja, sånn kan det gå. Vi skal se et lite kutt fra den rollen der. Det er kriminellt når menn blir jentene gærne og går på dill mens kona er surt. Det er kriminellt når menn blir jentegjerne, men bare vidt litt grann flaks, bare vidt litt grann flaks, kan i kjæring snuse og bli lurt. Herre vidt litt, herre vidt litt, herre vidt litt grann flaks ble kona lurt. Herre vidt litt, herre vidt litt, bare vidt litt grann griseflaks. Nok for meg er et lite kott, langt fra kulla og varmt og godt. Men stor til en sliten skrått, og lykke det blir fremalt. Forrøst med konfekt og etterpå, forrøst med kølpån og frys er blå. Varm kinn, varme hand, varm tå, og lykke det blir fremalt. Sitte der mussesilt og ikke gå et skritt. Skøkker ikke med før våren krøyp inn gjennom vinduet. Noen som hviler seg mot ens knær, varm og mjuk som en alltid. Det var Mari Maurstad som Eliza Doolittle.